Hei, Kiara. Hei. Å nei, er det folk? Å herregud. Ja. Du er så fin, jenta mi. Kommer kompis. Det var vått. Å nei. Ja, men du, det der? Det er ingen som ser det, altså. Hva ser du snøflekka, eller? Kiara. Svinner du? Ja. Ja, du springer ifra mamma, så. Kiara. Du, har du det for travelt, eller? Hva skal du hen? Hva er det her, ja? Ok. Flink, men... Nei, du, jeg sa du ikke skulle under der. Nei.